Vi løper på lag mot hverandre. Mot hverandre? Mot hverandre. Men da skal vi få gearet opp, og så skal vi finne noen fine våpen til dere, og så hiver vi i gang. Vipers Airsoft og Paintball Klubb har hele 175 medlemmer. Lagene spiller ofte her på Øvrebø. Spillet har høy intensitet og man får stort adrenalinkick, og mange er redd for å spille siden det gjør så vondt. Men vi er her for å teste om dette er sant. Er alle klare? Spiller vi Team Deathmatch, hvor det er to lag som spiller mot hverandre, og så er det, da du skutt, så er det ute, og det laget som mister alle sine spillere har tapt. Det er gøy, det er fart og spenning. Det er en adrenalinsport, kan du si. Du kjenner på kroppen at nå skjer det noe. Skyting og løping virker kanskje ikke som noe for enhver, og det er mange som ikke våger å prøve. Men Tor Oskar Våren legger ikke skjul på at Airsoft er en sport for alle. Vi har jenter som har utrykningslag som kommer her og spiller, og de hyler rundt og løper og er steingale. Så det, vi har medlemmer fra 14 til 40, så det er noe for alle sammen. Og det, ta på deg god bukse, så gjør det ikke vondt, da merker du så vidt. Våren mener videre at det ligger mer ved Airsoft enn bare skyting. Mye moro, sosialt. Ta med deg vennene, så blir det gøyere, så slipper du å si det ene. Men det er en sosial gjeng som sitter og ser sammen med hverandre, og vi har det gøy her. Treffer!